377 i kompendiet. Maksimering og minimering under en bibetingelse. Og det er dette som kalles Lagrange-multiplikatorer. Det er det her kapitlet dreier seg om. Så hvis dere vil, så kan vi starte med 8-9 og skrive Lagrange der nå. Som over, på overskriften, for det står ikke, det burde nok ha stått. Så ta, sette en sånn pil som dette her, for eksempel. Noe sånt. Og så skriver dere Lagrange. Lagrange. Josef Lagrange, det heter. Han mistanke om at han er, hva det var, franskmann eller noe sånt, som kom på dette her. Lagrange. Lagrange-multiplikatorer. Og jeg vil starte med den figuren nederst. For det å forstå det grafiske her, er egentlig, vil det illustrere det det her dreier seg om. Så vi starter med å tegne figuren etter beste evne. Sånn som dette. X her. Og Y. Y og Z her nå. Som er lik f av x og y. Og la oss si da at vi har en... Nei, jeg trenger litt mer plass her. Y her nå. La oss si at funksjonen er noe sånt. Sånn som dette her. Og la oss si at dette her var profitten vår i ei bedrift. Og vi ønsker å få maks mulig profitt. Men den fortjenesten er avhengig av å si at vi er bedrifter som produserer to varer. Så vi har kostnader forbundet med vare 1, og vi har kostnader forbundet med vare 2. Vi har også inntekter forbundet med vare 1 og 2. Og la oss si at dette her kan for eksempel være en profittfunksjon. Så hvis dette her er en profittfunksjon, kan vi skrive på eksempel her nå. Eksempel, fortjeneste, profittfunksjon. Det kan det for eksempel være. Og nå skal vi starte med å ikke gjøre noe som helst matematikk, bare stirre metoden på en figur. Hva er makspunktet til denne funksjonen her, hvis vi har nå et gode x og et gode y, og dette her er profittfunksjon, hva er makspunktet som gjør at vi tjener mest penger? Hvor er det hen på figuren? Toppen midten, det er helt riktig. Så her tjener vi mest penger, og som du vil, maks profitt. Altså maks fortjeneste. Det foregår her. Det er ikke noe tvil om, og det finner vi på helt vanlig måte. For hva kan vi si om stigningstallet på toppen her? Ja, stigningstallet er 0 her. Det er helt riktig, så det er ikke noe spesielt. Og det er sånn vi holder på med lenge. Eneste forskjellen her, at her er stigningstallet 0 i både x-retning og y-retning. Det er greit nok. Men la oss si nå at vi har begrenset med material, og vi har begrenset med manpower. Altså vi har begrenset med arbeidsfolk som kan produsere whatever det skulle være. For eksempel dumpere, var det ikke det? Vi hadde i øving 6. Nå kan vi dumpere. Så vi greier ikke å produsere nok dumpere hver måned eller hver kvartal til å gjøre akkurat det vi vil. Så la oss si det at vi har en begrensning. Vi har en begrensning som er en betingelse, skal vi se, som gjør at vi har en betingelse og den betingelsen kan ligge i av x og y. Og noe sånn som med dumperne i det eksempelet vi hadde i øving 6 er det at vi kan ikke produsere så mange x-dumpere vi vil. Vi kan ikke produsere så mange y-dumpere vi vil per kvartal på Moxie, Dosan ute i Frena. Men vi greier bare å
For eksempel da. Produsere maks 15 stykker i kvartalet. For det er ganske mye arbeid altså, å lage en dumper. Fra null til ferdig produkt er ganske mye arbeid, og du greier ikke å lage mer enn 15 stykker. Så hvis du skal produsere 15 stykker per måned, for eksempel, så betyr det at du må produsere en dumper annen hver dag. Og det er ganske mye arbeid. Men ok, så den ligningen her, den betingelsen her, det gjør at vi ikke kan være hvor som helst på den figuren. Det kan for eksempel være at vi er nødt å være her, for eksempel. At den blå her, denne, er vår bibetingelse x og y, som er lik bibetingelse, altså begrensning. Og det kan være begrensning av for eksempel material, eller manpower. Altså du har ikke nok arbeidsfolk til å produsere raskt nok eller mye nok. Så du har en begrensning av goder. Så det betyr at vi kan ikke være hvor som helst vi vil på det der fjellet her, skal jeg si. Vi er nødt til å være et eller annet sted på den blå. For hvis vi er et eller annet sted på den blå, da er vi sånn at vi har maks 15 dumpere, eller hva det skal være i måneden. Så det å være på den blå, det betyr at det eneste det vi har mulighet til, for at vi har begrensning av manpower og begrensning av material. Og da spør jeg spørsmålet, og dette her er egentlig ikke et teknisk regnespørsmål. Det er like vanskelig eller like enkelt som å svare på spørsmålet at det her er makspunktet. Men gitt at vi har den blå begrensningen her, hva er makspunktet da? Hva er maksfortjeneste da vi kan oppnå, gitt at vi på død og liv er nødt å være på den blå? Hvor er maksen den da? Nå går det veldig sakte, og så sier alle stopp når vi skal stoppe. Det er helt rett. Der er makspunktet nå. Så her er maksprofitt under bibetingelse. Så hvis du gjør sånn, og så skriver jeg pil sånn, så betyr det at under bibetingelsen så kommer vi dit bare, vi kommer ikke fullt så høyt. Så her ser vi at vi kommer hit nå. Så gitt at vi er nødd på død og liv og ligger på den blå, så er dette maksen. Men ok, la oss gjøre det der dimensjonsreduksjonsprinsippet. Og la oss se på bare en konstant høyde. La oss si at vi ser på en konstante høyden her. Denne, ganske høyt opp. Så hvis vi ser på en der, så er det en mulig høyde. Vi kan også se på en høyde litt under. For eksempel den der. Så hvis vi går litt under den høyden der, så kommer vi hit. Men hvis vi ser på den nivåkurva, altså konstant høydekurva, som er akkurat denne her, så ser vi at akkurat den gule her nå, det er akkurat den konstant høydekurva, altså nivåkurva, som toucher akkurat der. Og av alle de nivåkurvene, den og den og alle andre, så er den gule nivåkurva, det er den nivåkurva, konstant høydekurva, som skiller seg ut fra alle andre ved at stigningstallet akkurat der er akkurat det samme som stigningstallet til en blå.
La oss skrive ned det. Stigningstall f av x, x og y, lik stigningstallet til bibetingelsen g av x. Stigningstall, bibetingelsen g av x og y. Og det kan du gjerne skrive på, selv om det står der litt implicit, så kan du gjerne skrive på det. Og her har vi plass, har vi ikke det? Hvis dere skriver ned der, for eksempel, så setter jeg en lang pil dit nå, og så skriver vi her et sted. For jeg tror vi har plass nok der til å skrive. Stigningstall f av x, som er hele fjellet. Det er hele fjellet her. Er lik stigningstallet til g av x. Det her, det inntreffer her. I dette punktet så er stigningstallet til hele fjellet lik stigningstallet til bibetingelsen og begrensningen. Med andre ord, dette punktet der skiller seg ut fra alle andre punkt ved at stigningstallet er lik. Men nå bruker vi dimensjonsreduksjonstrikset. Og så bruker vi det først og fremst på for å finne det på den vanlige f av x'en der nå. Men da gjør vi det. Nå bare skriver vi opp da hva det her var for noe. Formel. Altså dimensjonsreduksjons. Nei, stigningstall til nivåkurve. Skriver vi her. Stigningstall. Nivåkurve. Jeg skriver bare opp her, for jeg tror ikke dere husker det fra forrige time, for det var en så komplisert formel. Men jeg bare skriver den opp. Stigningstall. Nivå. Kurve. Det var altså, hvis vi har en funksjon, så er det dy dx. Det var lik. Minus. Del f del x del f del y. Så det her er altså stigningstall. Tall til nivå. Kurve. Når vi har gjort dimensjonsreduksjonstrikset, for det er jo det det betyr å se på en nivåkurve, konstant høyde. Stigningstallet til nivåkurve, når vi har dimensjonsreduksjonstriks. Det var noe vi må huske på. Ok. Men da tar vi først den der. Og da får vi at det y, det x til den vanlige, det er det samme som minus del f del x del f del y. Og så nå gjør jeg bare livet enkelt for meg selv, for det her var så mye skriving, at jeg kaller den karen her for f med en indeks x. Jeg er jo ikke enig i det, for da slipper vi så mye skriving. Det betyr bare en deriverte av f med hensyn på x. Hva foreslår dere at vi kaller den karen der? F y. Enig. Slik at dette blir litt forenklet sagt, minus fx på f y. Ser du det? Og det er jo det samme som står her. Det var den kompliserte formelen vi utledde forrige time. Og hvis jeg husker alle detaljene der, så er det ikke så nøye.
Här var den formen. Nästa. Så tar vi dy dx, men denna gången av den blå bibetingelsen. Men det är akkurat det samma, bara att vi tar det inte av f, vi tar det av g, för att bibetingelsen var g. Och bibetingelsen var g. Så blir det akkurat det samma, del g del x bröckstreck del g del y. Och för att spara oss lite grann skrivning så håller vi den bara på gx och gy. Så kan vi också, om vi vill då, säga att det här är med hänsyn på f och det här är hänsyn på g. Det är bara för att skilja dessa två här. Så det vi har gjort, det är dimensionsreduktionstrikset. För det här är en funktion av två variabler, sånt som här. Men vi har bestämt oss för att bara se på 15 dumper för exempel. Att vi producerar 15 dumper i månaden, för det var inte chans till något mer. Men det är ju dimensionsreduktionstrikset. För det betyder att den funktionsvärdien, den tredje dimensionen, den är konstant 15 hela tiden, whatsoever. För vi producerar 15 dumper på moxhöjd i frena kvar månad, uansett om vi vill eller inte, för vi grejer inte mer. Det är taket. Så då har vi brukt reduktionstrikset här. Och så ser vi att okej, vi brukar reduktionstrikset här också. För att bara se på ett snitt av denna. Men det punktet här som vi önskar att finna, det är ju när stigningstalet till denna och denna är lik. Max eller min avhänger av om vi ser på max eller minimum. Vi ska komma tillbaka till det. F av x har vi visst det är förtjänsten då. Så ska vi maxa den. Nu är det inträff. Nu ska jag inte ha egentligen ett mattegrejer, men sån halvmatematisk. Nu är det inträff i följer det gula. Ja, det är riktigt. Alltså, hvis vi säger det lite enkelt först, då, lite mellomsteg. Stigningstalet till f är lik stigningstalet till g. Då stigningstalet till f och g, nivåkurvan till f och g är de samma. Det ser vi ju här, inte sant? För akkurat det punktet här så är stigningstalet, nivåkurvan, stigningstalet till nivåkurva till g och stigningstalet till nivåkurva till f den samma. Det inträffar där. Jo, men det har vi ju faktiskt ett matematiskt uttryck för nu. För det här betyder ju det att matematiskt så betyder det att stigningstalet till nivåkurva till f är lik stigningstalet till nivåkurva till g. Ja, men man har satt in för det här då. För det här är ju lik minus detta. Så vad får vi? Minus fx på fy är lik minus gx på gy. Är ni?
För att vi har satt in att satt in att den deriverade av nivåkurva till f är lik detta uttrycket. Och den deriverade av g är detta uttrycket. Och akkurat där bibetingelsen och huvudfunktionen har samma stigning, det är maxen. Så akkurat där bibetingelsen den blå och den speciella nivå, gula nivåkurva har akkurat samma stigningstal, det är det akkurat det punktet där. Så när den nivåkurva där är samma stigningstal där satt vi in matematiskt och kommer dit nu. Men låt oss se lite på den här, och den här är lite vansklig att förstå. Så vi vill kladda lite på sidan här nu. Så du vill göra sån. Visst du har för exempel där var en bruk. Det har kunnat varit 2 delt på 4 och det är ju samma som det här. Alltså vi kan ta en minus om du vill eller bara för att det ska vara helt likt. Men det trenger vi inte, får vi bara ta minus på bägge sidor så är den borta. Man ser dock det att 4, alltså 2 delt på 4 är det samma som 1 delt på 2. Men det betyder att jag kan skriva den toren där. Denna toren här då kan jag skriva 2. Det kan jag skriva som en konstant som vi kallar bara lambda gånger 1. Och jag kan skriva den fyran här. Den fyran här, den kan jag skriva som lambda gånger 2. En är det. För vad är lambda i vårt tillfälle då? Det är 2. För att visst ni satt in detta nu, här nu. Så kan ni satt in det här nu. Så tar jag bara en liten test. Då tar jag bara en liten test där. Visst ni satt in då 2 delt på 4 eller vilken halv, det är alla enig i. Och så satt in för det här att 2 det är som så lambda gånger 1. Lambda gånger 1 delt på lambda gånger 2. Är lik och det ska vara lik en halv. Och lambdan vår var ju lik 2 blev vi eniga om. Så detta här är ju 2 delt på 4, inte sant? Huvudpoängen här är att så länge vi har en bruk mellan två stycken 2 delt på 4 så kan vi si at den ene, den toeren der, er bare lik en konstant gange den eneren der. Tilsvarende. Den fireren der, er bare en konstant gange den toeren der. Så hvis, litt tullete sagt da, den her er vår fire, og den her er vår toer, og den her er vår ener, det här är vår 2 här. Så ser vi att då kan ni skriva att fx är lik lambda gånger g av x. För det här är 4 lambda 1. För hvis du ser på det här, det är inte något hokus pokus, detta här, det är bara det att 4 delt på 8 är lik en halv. Är du enig i det? Är du enig i att 16 delt på 32 är lik en halv? Kör på den. Är du enig i att 100, nej, 400 delt på 800 är lik en halv? Är du enig i det? Så det betyder att det ene är bara en proportional konstant gånger den andra. Och därför kan vi bara skriva att f:n är lik en proportional konstant gånger den andra och tillsvarande för y.
Men det jeg gjør nå, og bare flytter den over, for det er lov, og den over. Da får vi f av x minus lambda ganger g av x, eller gx er lik 0, og tilsvarende for den andre. Enig? Jo, men la oss nå bruke den andre notasjonen litt bedre, for nå gx, det betyr den deriverte, ikke sant? Nå går vi tilbake til det her, for det var bare en sånn kort notasjon. Slik at det her står egentlig den deriverte av f, derivert med hensyn på x, minus lambda, ganger derivert av g, derivert med hensyn på x, er lik 0. Det var den. Og så tar vi den. Det er deriverte av f, derivert med y, minus lambda, ganger deriverte av g, delt på y. Så gjør vi et lite triks til. Dette her er en derivasjonsoperator, og dette her er en derivasjonsoperator. Og den kan vi putte utenfor, nesten som en felles faktor. Så la oss prøve å gjøre det. La oss prøve å gjøre det. Og da får vi del x av f minus lambda ganger g er lik 0, og del y av f minus lambda ganger g er lik 0. Så bare kaller vi den her for store f. Vi burde egentlig kalle den for L for Lagrange. Det synes jeg har vært bedre. Egentlig så kunne jeg tenkt meg å kalle den for L for Lagrange. Men det har de ikke gjort i boka. Så derfor så gjør ikke det i heller. Så jeg kaller den her bare for f, store f. Men det mener da lille f minus lambda ganger g. Og det er jo den samme her, den samme f-en. Tre strek betyr definisjon. Så hvis vi skriver det her på kort form. Oppsummering. At jeg har da at del f, del x er lik 0. For det er jo det som står der, det er den. Og den y-deriverte er lik 0. Hvor f-en av x og y, da skriver de helt ut, det er lik lille f av x og y minus lambda ganger g av x og y. Og bibetingelsen, g av x og y, er lik m, så vi kaller det bare en konstant. La oss slå opp på side 380 akkurat og oppsummere det vi har gjort nå. Det er setning maks min med Lagrange-multiplikator.
La oss se på det. Funktion, hvis vi har en funktion f, for eksempel en fortjenestefunksjon, som skal maksimeres eller minimeres under en bibetingelse, for eksempel det her, ja, nå har jeg visket ut da, at x pluss y er lik 15, det her er vår g av x og y. Og vi kan bare maksprodusere 15 dumper i måneden. Under bibetingelsen, vi har en bibetingelse, det betyr at vi kan ikke være hvor som helst på fjellet, vi kan bare være på den blå. Det er det bibetingelsen betyr. Vi har ikke lov å være hvor som helst, vi må bare være på den blå. Gitt at vi bare skal være på den blå, men samtidig ønsker å maksimere profitten F, da skriver vi opp Lagrange-funksjonen. Og Lagrange-funksjonen, det er jo det vi bare definerte oss som vår lille F, som er den vi skal maksimere, minus betingelsen. Det vi skal maksimere er minus betingelsen. Ja, men det å maksimere den, det betyr jo at den deriverte her, både i x-retning og i y-retning, til Lagrange. Både i x-retning og y-retning må være lik null samtidig. Så det betyr at både Lagrange i x-retning og i y-retning, sånn, må være lik null samtidig. Da er vi på dette punktet. Så det betyr at vi har tre ligninger, for det her er ligning 1, det her er ligning 2, og det her er ligning 3. Og hvor mange ukjente har vi? Hvor mange ukjente har vi? To ble sagt, det er nesten riktig. Vi kan se de to da. Det er x-en ukjent og y-en ukjent. For vi skal finne da det punktet her. For det her er jo punktet vi skal finne. Så vi kaller den her da for x0. Det er sånn. Og så er punktet opp der y0. Så det punktet der er x0, y0. Det er det punktet som gir maks der nå. Men hvor er den tredje ukjente hen da? Den er ukjent. Proporsjonalitetskonstanten. Som i dette tilfellet her, var bare en toer, det er greit. Men den er uinteressant. Men vi, siden vi har en ukjent, så må vi ha tre ligninger. Og det er nettopp det vi har en der. For den her er jo 15, den kjenner vi jo. Hvis det var det eksempelet vi hadde på i øvingen. Og så har vi en ligning der og en ligning der. Vi har et forslag. Nå skal jeg vise dere hvor vanskelig eller hvor lett fjorårets Lagrange-oppgave var. Og så har jeg lyst til at vi på torsdagen så skal vi gjøre Lagrange-eksamen fra 2012 sammen. Men for at dere skal forstå at det egentlig ikke er så vanskelig, selv om teorien er veldig komplisert, og jeg regner ikke med at dere forstår alt her nå, for det er så mye teknisk. Men det jeg vil dere skal forstå, det er egentlig den figuren her. Og la oss se, just for fun, på, jeg tror det var fjorårets eksamen, så går vi dit, og så går vi hit. Så skal vi gå helt nederst. Jeg tror vi skal ta og laste ned den her, for da er det så mye enklere å lage det som. Sånn. Og så lage det som. Der. Så gjør vi sånn. Så går vi helt nederst. Og dere trenger ikke å ha en eksamen foran dere. Oppgave 3 dreide seg om å, det var fjorårets eksamen. Altså eksamen i konten da. I år faktisk var det. Konten i år. Konten i år. Nå skal vi løse den, og det er 5 minutter igjen av timen, og min påstand er at det skal vi greie.
på de 5 minutter. I oppgave 3 dreier det seg om å finne maksimum og minimum under bibetingelse. Vi løste oppgaven grafisk og finne tangeringspunktet mellom indifferensligninga, indifferenskurva og budsjettlinja. Å finne tangeringspunktet, altså der stigningstallet er akkurat det samme, til indifferenslinja, altså nivåkurva, konstant høydekurva, og bibetingelsen den blå. Og så står det videre. I denne oppgaven skal vi diskutere den algebraiske tilnærmelsen til det slikt, ja, og se på sammenhengen mellom Lagrange-multiplikatorsmetode. Forklar kort på generelt grunnlag hva Lagrange kan brukes til. Oppgave A. Nå i sommer. Forklar hva Lagrange kan brukes til. Er det noen forslag? Hva kan Lagrange brukes til? Skal vi bare se på overskriften? Hvis du skriver overskriften, så får du egentlig rett svar. Hva kan Lagrange brukes til? Ja, og det han sier, det finner maks profitt ved begrensninger, det er nesten rett. Ikke helt rett, men nesten rett, for jeg ville sagt litt mer generelt. Generelt så behøver ikke ha noe med profitt å gjøre. Så det er nesten rett det du sier. Ja, men maks nytte, sier hun. Ja, men det behøver ikke være nytte heller. Det behøver ikke å være profitt. Det behøver ikke være utgift. Det behøver ikke være nytte. Men hvis du bare har en funksjon, uansett hva den funksjonen er, om det er nytte eller fortjeneste eller utgift, whatever, bare du har en funksjon som du skal maksimere eller minimere. For det kunne jo vært en sånn omvendt skåle. Maksimere eller minimere under en bibetingelse, altså at du har en begrensning. For det nye her er da at vi skal ikke bare makse og mine sånn rett frem. Vi har en begrensning, så vi kan ikke gjøre hva som helst. Vi er nødt å være her. Så la oss se på fasiten. En setning skrev vi, og det var følgende. Lagrange kan brukes til bestemmelse av ekstremalverdi. Det er et fellesbetegnelse for både maks og min. Ekstremal, altså ekstremt maks eller ekstremt min. Ekstremalverdi av en funksjon med flere variabler når disse må oppfylle en eller flere bibetingelser. Ok. La oss gå og se hva som står i formelsamlingen på dette her. Funksjonen f skal, det er et optimaliseringsproblem, dette her. For å finne maks og min under en bibetingelse. Så det står nesten i formelsamlingen. En setning ferdig. Lagrange er bare å finne ekstremalverdi under en bibetingelse. Ferdig. Lagrange er å bare finne maks eller min under en bibetingelse. Ferdig. Oppgave B. Formuler Lagrange sin metode med to variabler. Der var jeg snill, for det er rett og slett bare å skrive av det som står i formelsamlingen. For i formelsamlingen så står det her. Der står det formulert. Nå ser dere ikke, for det er så lite da. Men der står hele greia. Vi må derivere i begge retningene, både i x-retning og y-retning. Og så definerer du Lagrange på den måten der, at det er bare f minus g. Og så må du ha bibetingelsen oppfylt. Ferdig. Så kommer den oppgave vi er mest fornøyd med. I oppgave B ser du en figur av en parabol. F av x og y. Oi, sant. I tillegg ser du en bibetingelse g av x, det er en blå kurva.
Marker tydelig på figuren i vedlegg B hvor maksimum er. Vi skal bare tegne inn en prikk. Det er det her alt vi skal gjøre. Vi skal tegne inn en prikk. Og vi skal finne ut tegne på en prikk på den grafen der som viser hvor er denne, det fjellet her maksimalt han under bibetingelsen at vi er nødt til å være på en blå. Oppgaven består i tegne på en prikk. Dere vil ha flere sånne oppgaver, ja. Kanskje dere får det. Tegne på prikkoppgaver. Ja, det ikke, da var ikke så dumt det, altså. Sånn, og da regner jeg kaldt med, og dere skjønner at der er jo maksen, under bibetingelsen at vi må være på den blå. Ferdig. Hva synes dere om Lagrange-oppgaven? Det er fint sånn som det er nå. Ja. Ja. Ja, det er et godt spørsmål. Altså her har vi tegnet bare lille f. Og det er jo spørsmålet. Jeg skal peke på store f til det og spør. Hvilken geometrisk tolkning har store f? Det er et veldig godt spørsmål. Hvilken geometrisk tolkning har store f? Hvor er denne på figuren? For vi ser jo bare lille f. Den er der. Og vi ser den blå lille g. Den er der. For den er grei. Men hvor er store f henne? Hvor er store f? Store f er faktisk ikke så enkelt å ha en geometrisk tolkning av. Så f er bare et redskap som ikke har en umiddelbar og enkel geometrisk tolkning, men som er et redskap vi må ha for å kunne finne det punktet der. Fordi at vi har en bibetingelse, denne karen, så er det ikke bare f-en vi må maksimere. For hvis vi maksimerer bare f-en, så kommer vi jo dit. Og det er jo barnslig enkelt, det er sånn vi har gjort hele tiden. Men fordi at vi har en bibetingelse, den blå, da er det ikke bare f-en vi må maksimere og finne en derivert eller null og så videre. Da er det den rare f-en der, eller Lagrange-funksjonen, som optimaliseres. Og den funksjonen har ikke umiddelbar, enkel geometrisk tolkning. Den har en geometrisk tolkning, kan det plottes, men den er ikke så enkel. Så det er et godt spørsmål. Ok, la oss gjøre en deal. Siste minutt, siste 50 sekunder igjen av timen. Jeg foreslår at vi gjør neste, altså nå på torsdag, så går jeg gjennom eksamensoppgaver om Lagrange fra høsten 2012. Jeg skal legge ut det her på Facebook og på Framtid. Slik at nå på torsdag, så går vi gjennom Lagrange-oppgaver fra høsten 2012, som er en skikkelig Lagrange-oppgave, skal jeg til å si. Så gjør vi det sammen. Og så tar vi neste time nå, og også på torsdagen i øvingstimen, og gjør øvingoppgave 7 og 9 sammen, som også dreier seg om Lagrange. Da får dere kjempegod hjelp, og da får dere et inntrykk av hva jeg forventer i forhold til Lagrange. Så da får vi tre oppgaver vi skal gjøre, i oppgave 7 og 9, som vi skal gjøre etterpå. For nå er vi i stand til å gjøre det. Nå skjønner vi teorien. Det skal vi gjøre nå etterpå. Og på torsdag så går vi gjennom eksamen høsten 2012 sammen. Så det dere kan gjøre da, hvis dere vil, er at vi faktisk går gjennom, kan prøve å gjøre den selv. Og så kan vi gå gjennom på tavla og diskutere det på torsdag. Så håper jeg at mange blir her nå etterpå og gjør øvingsoppgave 7 og 9 i Lagrange. For I sammen med hjelpelærer blir her. Så jeg håper at dere blir her og får veiledning til det. Da tar vi en pause.